second time on that. Two beats in a row, bro. What the f- Oh, it was my luck. Make it three? Bro, I'm close to 400 cases now without the gold. Please, I'm begging you. Pressure in. Defusing. Fy faen, det var så mye penger har du brukt nå. Nok. Men det faen, da må det gå an å få en kill. Yes! Kniv! Oh! Nei! Jeg fikk emerald, gutta! Hva faen? Stat track? Emerald? Da vet du, vet du. What the fuck? That's disgusting! Daggers, da. Ja, det dritt jeg. Det faen med emerald. What the fuck? Se da om det tjener en alt du har brukt, da. Nei, det gjør det ikke. Hva gjør det med? Jeg skal sjekke, jeg skal sjekke nå. Uten stat track så er den 12.000. Ja, da har du kjent den da. Vi har vært med stat track, ja. Det ligger ingen med stat track. Så, da er du med da. Prisen som du vil nå. Men da her. Dette må jo være emerald. Se på disse. Det er emerald dette da. Ja, det er det. Faen, men de var grønne. Ja, det der er emerald. Game.
Faen! Ja, det er kniv da. Vanille? Nice. Å oh, fy faen. Sjekk hvor min har vært da. Det er vel... back to back, back to back, back to back. Back to back. Da blir det bra video her. Ja, det er ikke plussen opp og spytt i helvete. Det jeg visste du kom på, ass. Jeg er ikke fornøyd med kniven. Nei, men det er klart. Jeg vet ikke om min har vært, den er sikkert ikke så. Å, oh, what? Hva? Oi, oi, oi. Det er jo profit som bare faen, dette da. Jævlig bra. Nice.